Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Og nå skal vi gå gjennom den amerikanske revolusjonen. Det er kompetansemålet gjøre rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers mulighet til demokratisk deltakelse. Først må vi se på kolonistenes Amerika. Koloniene i nord de ble etablert av mange europeiske land. Men det er jo britene som i første rekke er hovedaktør her. Og med opprettelsen av Jamestown i Virginia så fikk man en permanent bosetting i 1607. Utover så ser vi en sånn tendens at i nord så er det jordbruk og handel som på en måte driver kolonistene, mens i sør så etableres det da i større grad slavebasert plantasjedrift. På 1700-tallet så opplever vi en stor befolkningsøkning. I 1690 så var det ca. 200 000 i koloniene, mens da i 1765 var da antallet 2,6 millioner. Så en gang i løpet av 1700-tallet så blir det etablert en egen amerikansk identitet som skiller seg da fra moderlandet, spesielt da Storbritannia. Da skal vi se på noen problemstillinger. Veldig mange av de som reiste over til Amerika, både på 1600- og 1700-tallet og senere, var kan si, flyktninger, eller religiøse flyktninger. Og da er det jo litt interessant å stille seg det samme spørsmålet. Kjenner du til tilsvarende i historiske eksempler, hvor man flykter av religiøse grunner, og er problemstillinga like aktuell i dag? På 1700-tallet så etableres det en egen amerikansk identitet. Og nå skal vi se etter hvert da hvordan kolonistene går mot opprør mot moderlandet, altså Storbritannia. Men først så er det da en krig hvor jeg kan si britter og kolonistene var i konflikt med den amerikanske urbefolkningen og franskmenn. Til slutt så ender denne krigen i Storbritannias favør i 1763. Men likevel så var det sånn at det ble motsetninger mellom kolonistene og kongeriket Storbritannia. Fordi britene ønska at kolonistene i større grad skulle kan si, betale for krigen. Og det her bygger på et prinsipp som vi kaller merkantilisme. Og merkantilisme er og var en fordel for kolonistene, fordi at det skulle skje på britiske skip, så at man fikk kan si, sikre handelsruter med Storbritannia. Men etter hvert så blir dette litt mer sånn motstridende interesser. Fordi at i britenes merkantilistiske system var det åpenbart at kolonien skulle tjene britenes økonomiske interesser, og ikke motsatt. Sånn at det er en periode nå med kan si, krangling mellom britene og kolonistene. Og det ender i dette The Boston Tea Party, som var egentlig eller der er startskuddet for det som skal bli da denne uavhengighetskrigen. Og som en sånn protestaksjon da, så kler kolonistene seg i, ut som indianere, og gikk til en sånn aksjon mot en avgift som står igjen, og det er da T-avgiften. Og
det her var da et skip som lå klar til fortolling i Boston. Så valgte da kolonistene å gå til aksjon og angrep skipet og kastet teen på sjøen. Som en sånn protesthandling mot da avgiftspolitikken som britene hadde. No taxation without representation var da amerikanernes slagord, og oversatt til norsk kan du si ingen skatt uten representasjon i parlamentet. Fordi at nå kommer spørsmålet opp, har Storbritannia rett til å skattlegge koloniene uten at kolonistene hadde sine egne folkevalgte som kunne tale deres sak i parlamentet? Og dette her bygger jo liksom på opplysningstankegodset. Og de får jo inspirasjon fra John Locke, som hevder at makten bør utgå fra folket og baseres på folkesuvereniteten. Altså, du kan ikke pålegge noen skatt hvis ikke den makten som blir gitt, da, er utgått fra folket og da gjennom et parlament. Og dette her mener amerikanerne nå da, at skattlegging og lover, det bør vedtas av folk alene. Og inspirasjonen fra John Locke er også det at folk har rett til opprør mot kongemakten og myndigheter hvis de ikke styrer etter folkeflertallets vilje, altså vil si amerikanernes vilje. Etter The Boston Tea Party så er britter og kolonister på kollisjonskurs. I 1774 så velger da kolonisten å sende delegater til en felles kongress. Der velger de George Washington som øverstkommanderende for kolonistyrkene. Så nå samler man sin egen hær. Krigen den bryter ut i 1775. Krigføringen går litt sånn frem og tilbake mellom partene i første krigsåret. Men det er først når Storbritannias hovedfiende, Frankrike, sender militær styrke til kolonistene, at krigslykken kan si, endrer seg i amerikanernes favør. Krigen stopper opp i 1781, og ved fredsslutningen i Paris i 1783 anerkjente Storbritannia USAs uavhengighet. Men kun et år etter at krigen brøt ut, så erklærte kolonistene denne uavhengighetserklæringen, som er da 4. juli 1776. Og den tar utgangspunkt i enkeltindividenes frihet, og den begynner med å si noe sånt som at alle mennesker er født like og har rett til frihet og muligheten til å skape et lykkelig liv. Og dette skulle da bli utgangspunktet for den nye staten USA, hvor drømmen var at individene skulle skape et nytt republikansk USA uten stender, som var da fremtredende i europeiske land. Grunnloven i USA den blir ferdigstilt 1787. Og det blir da en republikansk forbundsstat som baserer seg da på Montesquieus maktfordelingsprinsipp. Den har, altså, grunnloven regulerer de ulike altså, utøvende makt, dømmende makt og lovgivende makt. Det var en diskusjon om de sentrale myndigheters makt kontra delstatene. Og det som det ender på er at presidenten og regjeringen, hans regjering, får da ansvaret for utenriks- og forsvarspolitikk, mens hver delstat fikk stor innflytelse over lovverk og økonomi innenfor hvert
området som de da styrte. Så her ser dere i denne trekanten, altså presidenten. Og så har du da, som er den utøvende makten, og så har du da senatet og representantenes hus, som er da den lovgivende makten. Og så har du høyesterett da, som er den dømmende makt. Og disse skal være da uavhengige av hverandre. Nå vil jeg at dere skal lese og tenke over den teksten som står her. Den amerikanske orden befestet også hierarki mellom fattig og rik. De færreste av datidens amerikanere så noe galt ved ulikhetene som ble skapt av at rike foreldre ga egne penger og forretninger videre til barna sine. Slik de så det, innebar likhet ganske enkelt at de samme lovene gjaldt for fattig og rik. Det hadde ingenting å gjøre med trygdeytelser for arbeidsløse, integrert utdannelse eller helseforsikring. Det her er da Harari som skriver i boka Sapiens. Og det leder oss litt til, kan si, diskusjonen om USA i dag. Da. Og jeg vil at vi skal diskutere, er den amerikanske drømmen mulig for alle amerikanere? Her har dere kildene som ligger til grunn for denne forelesningen. Hvis dere har perspektiver fra Gyllendal, så kan dere også finne innhold fra 180 til 82. Så vil jeg slå et slag for Skaldene, som har produsert en del videoer til undervisning. De finner dere på YouTube og på NRK Skole. Og her anbefaler jeg å se gjennom denne amerikanske revolusjonen.